Det får være alt om filmer på kinoen i dag. Vi får jo som sagt ikke noen sponsorinntekter derifra uansett. Det gjør vi jo heller ikke fra Galleri Koloritten, men der er det i hvert fall litt interessante ting som foregår. Og vi skal ned nå og få presentert den nye utstillingen som henger der. Hvor Mari Vik vil introdusere den. Ja, nå er vi jo i Sentrumsgalleri Koloritten, som tidligere var eid av Samfunnsforening. Men for 5 år siden tok jeg over Selda. Og nå, siden 1. januar, har jeg fått det veldig inntrykk med. Og vi har da gått inn i et samarbeid. Og den som nå stiller ut her, det er Sigvard Marbog. Sigvard Marbog er jo da stavangermann. Han har jo tidligere vært forretningsmann. Og jeg tror det var 9 år siden han begynte å male. Men det har jo alltid vært, hans interesse da. Og hans uttrykk, som vi ser her, det er jo mer surrealistisk, det man kaller den gaten man kaller surrealistiske bilder, som da spiller på en underbevissthet, på drømmer, på overnaturlige og surrealistiske da, i bildene sine. Han er veldig sparsom med titler denne gangen, og det sier han selv er for at tidligere så måtte han redegjøre for bildene, følte han. Men nå får mer bildene tale for seg selv. Og det synes jeg er veldig bra. Jeg liker best å dikte med selv. Så der så var jeg helt enig med han, at når man ser den type bilder som dette her, da har jo alle forskjellige følelser. Og det er riktig at man, det gjelder jo både moderne teater, og at man får lov å dikte med videre. Og ha det inntrykket som man opplever, som man opplever bildene. For det med titler, det synes jeg er litt, det er veldig ofte at en kunstner setter på en titel etter bildet ferdig. Vi har en romantisk forestilling når det gjelder kunstner og bilder, at de har et motiv, de skal male det og det, og så maler de det og det. Og så tror man at de først lager titlen og så bildet. Men jeg tror, hvis det ikke er en serie, hvis det ikke er en gitt serietittel, så tror jeg nok at de tenker på titlen etterpå. For i og med at de starter på et bilde, jeg synes det er veldig sterkt å tenke at de starter med et blankt lerret. Det tenker jeg alltid når jeg ser på et bilde. Herregud, hvor starter han henne? Hvor begynner han henne i det hele tatt? Han starter med et blankt lerret. Og da oppstår det problemer underveis hele tiden som må løses kunstnerisk. Og jeg tror nok, og det er jo min teori, at bildet til slutt blir kanskje noe helt annet enn utgangspunktet. Og dermed kommer også en annen titel. Så jeg legger aldri mye i tekster og titler, for det følger jo ikke bildet heller videre. Så kanskje av og til kan lede oss på vei inn i bildet, men jeg er veldig glad for å ha mitt inntrykk av bildet og dikte med videre i det jeg ser. Når det gjelder kunsten til Sigvard Marbog, så vil vi vise den i vårt ordinære kulturmagasin på tirsdag klokka 22. Vi hadde dessverre brukt en kassett som var litt for slitt. Det har igjen med budsjettet til lokal TV å gjøre, men den kassetten var så slitt at det veldig, veldig mange, nesten alle bildene, var av en sånn kvalitet at det ikke ville være forsvarlig å presentere det. Så vi skal få fatt i en ny kassett og dra ned på Galleri Koloritten og gjøre nye opptak, og presentere da kunsten hans, som sagt, på tirsdag klokka 22. Så er det på tide med noen ord ifra våre kjære sponsorer. ETV er gjort mulig av Te Kvernland & Sønner AS. Light up the moon, show me the best.
jo for alle. Stikk innom litt og huset på sandet. Motorhuset finner du ved Jærveien 9 på Sandnes. Autogården presenterer Mazda. If you want to feel good and romantic. Undertøysmagasinet Flålett finner du i Langgaten 36 i Sandnes, andre etasje på Kvadrat og Madlatorg i Stavanger. Og så til kongen. Borte, borte, borte. Borte, borte, borte. Borte, borte, borte. Hver verden har de ikke kabel-TV her, eller? Er det? Bare NRK her. Bare NRK? Ja, bare NRK. Det er en del av straffa, det. Ikke alle er enige, men frihet er også friheten til å velge hvor mange TV-kanaler du vil ha. Velg oss. Rikholdig vareutvalg. Gode tilbud for kvalitetsvarer. Trivelig personale. Som medlem får du din andel av butikkens overskudd. Velkommen til en trivelig handel. Alt for i dag. Husk at dette programmet blir sendt i reprise lørdag klokka 22. Neste ettersendte program fra oss, det er på mandag klokka 22. Da sender vi programmet bak kamera, hvor vi blant annet skal presentere filmen Robin Hood, helter i strømbukser i full bredde. For kabelabonnenter så blir det mer lokal-TV både fredag og lørdagskveld klokka 23.30. Og på søndag klokka 21. Og på søndag så har vi også en kveldssending som begynner klokka 24. Så søndagen den følger ikke det helt vanlige skjema. Altså søndag kabelsending klokka 21 og 24. Og neste ettersending mandag klokka 22. Glem heller ikke TV Vest sine nyhetssendinger hver hverdag klokka 21.30. En halv time før oss. Så det er mye bra å se på lokal TV. Ha det bra så lenge.